skal være blid og glad. Hvis du har smil i hjertet, da vil andre også bli. Blåmuntren når de møter deg og kan bare si au satan, faen, se ikke helvete, det var ondt. For nå traff jeg på en ølkork. Lukk opp hjertedøren og slipp solen inn. Rock and roll, men nå tror jeg de her pilsene her begynner å bli litt varme, for nå var jeg kald på føttene. Satan, nei, ikke film meg. Skål. Åh, ich bin eine Berliner. Ja, åh, det var godt å komme ut av det der, helvetes båtene. Dere har forgiftet deg. Jeg kommer til å dø under fyrtene. Jeg kommer aldri på tale at jeg skal søve. Nå får vi se hva jeg går om 10 minutter. Nå går jeg lenger tråd, eller, mann? Regner meg. Du kommer til med korna av før igjen. Men du har jo allerede korna av. Jeg tror jeg var litt med deg. Jeg er trøtt. Faen, jeg tror jeg var. Mine faen. Ta film av Mikael i stedet for. Kan ikke ha noen. Film av Mikael. Ja. Ja, nei, du, klokka er alt for sent. Wow. Nei. Hæ? Jeg sov nå. Hva skulle du se? Nei, men... Jeg må se over. Har du bilder? Nei, jeg vet ikke. Hæ? Nei, jeg har ikke bilder. Ida, jeg vil. Det er livet. Det er jo kjempe her, kul. Du venter? Ja, fint. Ja, det er jøft. Ja. Åh. Ja, ja, ja. Det er bare å se. Det er Agne Snida da. Jeg vil jo kjøpe kommer. Jeg må jo bli kult. Kan dere røse dere for å få på noe? Så jeg kan skjønne kanskje så er det for mye. Vi bruker noe kaffe med dere. Hva vil du si? All the night! Nei, ikke film nå, din faen! Det blir bare ekstremt! Hvor satt den er? Hvor skal jeg satt den er? Jeg tror det er ingen som gidder før å bregne på deg. Først må du få den brein. My brain! Da blir jeg full i det. It only like long, so now we are going to be like that. No, we are like now. I dropped a Chicago for you, something. Calls on your bike. Here for yeah, me. Samme gammel enn meg. Ja. Det er litt gammel, ikke sant? Ja.
dårlige bilder. Så blir de dårlige bilder. Smiler, for dere blir på TV noe med sin. Hæ? Herregud, nå sitter vi her og studerer tampaks, hvordan man skal bruke den. Paks-tamp. Ding. Nei, du! Det var en gang som skjedde badet denne gangen, og det var så som deg for å presse ut gjennom vinduet. Det var nyttårsaften, og det var pjørt. Så badet. Ja, men det var noen som hadde vært der så forferdelig lenge. Det var sikkert pornopare. Og det var? Det var sikkert pornopare. Pornopare? Vanja og... Hei der! Du, Trøen, slutt nå. Filmer du? Filmer du? Nei! Nei. Og så tror du lyg. Enten så filmer du, eller så filmer du ikke, og uansett så lyger du det. Uansett? Du lyger, ja. Det ser jeg på. Cecilie, Espen? Ja. Dere er på TV. Ja. Smil, det er på TV.